André Hansen får igjen klarert. Fint nedtak av Rankovic. Spiller han tidlig til Storflor. Dette kan bli farlig. Øyvind Storflor. Rankovic roper på bakre og skårer sitt første tippeligamål. Forstår helt umarkert Petar Rankovic å sende drammenserne i ledelsen. Det er overgangsspill av høy klasse fra Strømsgodset. Ballen hurtig i lengderetning. Kom med mange folk, og Petar Rankovic kan notere seg for sin første scoring. Øyvind Storflor mot Baker igjen. Kan skuddet komme fra Hansen? Det er et godt skudd. Og Rankovic! 2-0 til Strømsgodset. Og Petar Rankovic er to målskårer på Jenselund. Har sett det på dødballene til Kongsvinger i dag. De defensive har slitt med markeringsspillet. Er ikke over på Marienlyst.